folk flenner etter det da man sier det, men sannløgjen er tann at konefolk er slett ikke et arbeid ute. Det er større plass. Sagt du, jeg har en bibelsk syn. Jeg har en bok, en evig bok, en god uiblåsta og god givna bok som heter Bibelen. Og hun sier meg til at det er rang i familjene. Mæveren er høverkonen. Konen skal være undergivet som mann, han er henne høver. Henne plass er at være en mæver, og passa sånne bøten og oppe alle teg og reka heime sånn her. Men hun er ikke høtti i heimen til mæveren. Høtti, bosseren. Og det tåler man ikke. Man er så totalt antikristelig i det. Til før man ser frøyngar og ødbøtten skulle inn av badna djegl, at oppellast av de allmenna. Mamma må ikke være heima, og møveligt. Vi skulle brøte alt det gamla nyer. Vi er møte familjene. Ja, det er satanisk. Så får det til kontekere frøyngar som er bare luttler antikristar, luttler devlar. Og endamål er å brøte tjattnefamiljene nyer. Trondje måneder av tjenen, sier jeg dit. Jo, det er det vurst, det er det alltid. Tikker man få tikkere stutta skoj at utføre tikkere fannaskap, brøte alt nyer, morle alt nyer, og frukten av de verer. At annakvart mennesker vil kokbort som vekser opp. Da var ikke hva det er, var ikke hva tjent, det følelse som kone. Det tog jeg til å viska månen borster. Hvis det ikke viska månen borster, mæver en kone. Så du fer ut av nettet og hikke etter en dokumentar som heter What is a Woman? What is a Woman? Det er en amerikaner som gjør det han sommar i fjør. Han røste fra alle frøyngarna i Amerika, spurte bare what is a woman? Ungen kunne gjøre det svær, ikke en gang av gøten langt tid, det er ikke politisk korrekt. Jeg sier, heter en kona, heter en mæver. Det måste du ikke. Så gjør de en affær til en stamme i Afrika. Og det var altså atterlige, det var ikke framkommet til oss, det var slett ikke avskare av vesterlandskare propaganda. Og han spurte hva er mæver, hva er en kona. Det visste du. Og tar det du enn tar kinsbøyde på plass, du tar sier seg selv hva kinsbøyde er. Hva er mæver er, det sier seg selv. Du sagt at her er djaurar og ikke nenta. At det er i Guds skaparverske at en mæver, han er altså bosseren. Det er hierarki, og det er det alltid, og det måner av hva det sømese mann og hva det sømese kone. Det sømese ikke i en familie at mæveren blir truster ut at gjøre alt det koneaktige. Det som er røtten til kjemme konen, det skal mæveren gjøre, og kona gong som bosseren, det er ikke rett. Det er ikke rett. Det er ikke eimukt i tog, det er ikke alternativt, det er bare skoit bort, altså. Skoit bort. Og det blir oppløsning. Det blir rautløse, forvirring. Og er det nekka som man omkant jo sier så nek vi er for, så er det kinslig en forvirring. Han er eksploderer over, siden år 2000. Han blir bare verre. Og tid er det årsøkken til det, til godles og devlar. Kallar det frøyngar, det er skøytbort. To, det vil rende heks som akkurat vært i kringgrappen om morgen, og ta seg om det at de skulle inn og granske det her, altså. Og det kallar kinsbøyde for et samfunnskonstrukt, det er det slett ikke. At det er det som bor i okken, at det er det som bor i skaparversen. Du eier, en familie eier Pick Little Button, 3-4 år gammel, det er bare oppvist, og hatt mamma, hatt pappa. Pappa, han er så, han kommer her, bringer brattor, og mamma gonger her, stender ved grøyten her, og alt det her. Ta er det som det er å være. Og drankeren, han, ta jeg var lojtel, ta fann med paven danser meg ikke, og tog jeg å være domineret av mine systeren. Paven danser, det var ikke noe,
nekka indoktrinera, ta bo i øymer, som mævur. Og ta bor i øynen for en rattkikande manne. Rattkikande manne. Men man slipper ikke være rattkikar langer. Man skal, og det som det er krutje mot kalkinen. Medvida krutje mot kalkinen. Og du sørst ranger det, hvordan kventlagsliv det er. Man ser ungdomar genga til forstund, man hikker, er det en gentil? Det var en dronker. Hatta sa jeg ikke da jeg var 14-15 år. Man sa, hatt en dronker, hatt nekka gentil som genga her. Og det ser man ikke mona. Det er tikkara konstrukt. Det er skuidbort og devlar. Kallar det frøyngar. Det er devilrent. Så Vesterheimen, han kommer av menn, altså sin træt, så kommer det av noe sånne hadd, her som syndamale nær sånne fiddlo. Og så sier God, nå dømer til kun lorstar. Til kun godles og fanar. Nå lai vi Putin og Kina bomba til kun sundur saman. Nå er de ferdig å drepa sånne fostor og framleia sodomittar og strøypevås, og alt er koppa høtte, og det er totalt evnåkt av God. Putin, send ut unna bomber og bomba til helvetes. Det er ikke bare godleis, det er ikke bare antikristelig, det er devilfyllt. Devilfyllt. Fullstendig anjøsning. Og det som tar kommer etter av oss, det tar alltid bomba etter til mye-altene, ta skal nok suttja. Det som tar vekser opp, det som tar etter, ta i djuptliggande, innbygd og til vil det kalla det from instinktene. Ja, men det er det som bor i okken, og mæver. Men hikk atur, som jeg sier, fær til Afrika og snakka vi en stammo her til Sartmona. Når mennene tar av vøya, og kvetter han rett med over arbeid, han får syrkjer, og kvetter han rett kona, nøy, det er sart. Hon øyer 4, 5, 6 skjebøt, og gonger passat hei, som han bøva. Som han bøva passar sånne ungar. Og kjem til for nær, så kjem stegjen og pikka det, ikke bøvan. Her er måneder da. Og ja, men hver bygd seg høttene her, mennene. Altså, gjør det konar, når det er bare vatten, tar vi blanda av et her. Det er hjalt oss ikke til, men det er tåg ikke til tunge tøtjene. Og da vi ble avloppen, da var det konar etter, passet av bøttene her, vi krekka av det her. Og alle mennene for krutsk. Vårt der man gavst vi tog, at han har 17 håndspartiet. Under 17 håndspartiet, da var det bæra menn i krutsk. Alle her er bæra menn. Men hvordan er det blivit det? Og konar skulle øysene. Det er ikke rett. Det er tid som konstruerer noe som er falskt, og som koppar til høtte, og som setter kokkesystemet, derfor er oppløsning, derfor er det totalt vittløse. Det som er i hjortan, det er det som er naturliga og på forveien. Naturliga, avnorste, avspilt, og ta monora. Ta menn manslier og koner konolier. Det er ikke noe konstrukt, det er noe som man føler, det er noe som man eggløyer, det er noe som, ja, som jeg sier, man føler det. Og Bibelen sier det. Er God skapte deg så. Eva var kattla Eva, ty hon er mauer at ødlun, ta hun som liva. Eva er ikke mauer. Ta det så kommer ut til Titusar brev, så stendet det at ungar koner skulle lærast å være kuskar, elskar sånne menn, elskar sånne bøden, og være passarar vid hus, keepers at home. Og God hever en valda pyramid, 4 Korinth 11:2 sier til at han pyramiden er god feir, god soneren, under honom mæveren, og under honom konen hansara.
Efesus 5 sier òsne, at kona skal være undergiven som mann. Han høverhennere. Han høverhennere. Undergivne hever vi høverskap å gjøre. Og det ikke skulle ruse opp møte, ikke mot møte, men å hava svar og anta, være stidlar og kjenne seg plass, og gjøre sånn gjerning, og det ikke den samme gjerningen som den. Men det man vil ha i det. Man hava koner ute, alle valda støver, tegnar støver, og ja, men det føler seg ikke hava som tegn som menner, nå det hava det ikke. En kona som trakkar en valtastøv som naturliga og av god i atlande manne, hon har ikke som ting som han har. Av røtten altså. De kunne brauta det og indoktrinera det alt og sette det av fotjarlauna og pressa det. Kringvarpet flyter ikke tøyende langer. Det snakker om veverlagsbrøytingar og kjensbøyte og bla bla. Det alt propaganda og indoktrinering. Totale fannaskaper. Det helvetes for kringvarpen. Jesu navnet. Amen.